Sander Sagosen, dere skal spille Bring Cup i helga. Hva tenker du om det? Nei, det blir veldig morsomt og lærerikt å få vært med, så det ser jeg veldig frem til. Du er jo den yngste på laget. Merker du noe spesielt til det på treningen, eller? Nei, også, det er jo uerfaren i forhold til resten. Man har litt flere år i håndball enn meg. Så det, men også, det er morsomt og lærerikt å få vært med å lære og ha det morsomt. Du spiller jo på Haslum i Postenligaen og bøtter inn en del mål om dagen. Hvordan er formen? Nei, også formen er fin. Det går fint i klubb og får masse tillit, så det går bra. Hva tenker du om at du på en måte i så ung alder allerede er med på A-landslaget? Nei, også, det er jo morsomt at jeg får slippe meg til, får prøvd meg, og det er lærerikt, som sagt. Det skaper trygghet hos meg også, å få den erfaringen. Merker du noe spesielt at du er noe mye yngre enn de andre? Nei, altså jeg går ikke å tenke over det sånn selv. Jeg må bare prøve å gjøre jobben min på banen. Men også at du har litt mindre erfaring enn de fleste av deg. Dere møter jo en del gode lag nå til Frankrike blant annet. Er det noen spesielle forbilder du har hatt av de gutta, eller? Også, det har jo alltid skjedd opp til en Karabatic og Narcisse når det har vært mindre, så det blir morsomt og det blir stort å få møte dem. Robert Edin sa jo her at du kan bli en av verdens beste når du blir litt eldre. Hva tenker du om det? Nei, også, det er mye som kan skje, både positivt og negativt, så jeg må bare jobbe med hver dag. Så får vi se å telle opp til slutt. Hva er det som er drømmen da? Nei, drømmen er å leve håndball og være proff, og være i den store ligaen og briller. Tusen takk.